Stor ære og stor glede å være her. Og en stor utfordring da de nærmeste dagene å huske Sør-Øst hver gang man skal presentere seg og si noe. Vi snakker da, jeg snakker da på vegne av 56% av Helse-Norge på spesialisthelsetjenestenivå, og det er jo en stor utfordring. Vi blir veldig store, og det får vi tro blir bra. Samtidig så er det jo mange utfordringer både for oss og da for hele feltet i så måte. Det var jo ikke slik vi kjenner oss veldig godt igjen i evalueringsrapporten når jeg har snakket med de andre regionale helseforetakene, så jeg ser ikke noe grunn til å bruke veldig mye tid til å polemisere eller gjenta funn i evalueringsrapporten, men jeg vil prøve da å komme med noen poeng naturligvis tilknyttet hvordan vi tenker og hvordan vi ser at vi vil være med å utvikle fremtiden. Og vi ser med glede da at de regionale helseforetakene nettopp har gjort sånn som de ble bedt om av Stortinget å prioritere rusbehandling. Det gjorde også fylkeskommunene, i hvert fall mange fylkeskommuner, men det var kanskje slik at det var større variasjon fylkeskommunene imellom når det gjaldt da satsning på rusfeltet. Og jeg mener også at den utviklingen man har hatt, den viser at man har tatt reformen på alvor og at man har stor styringskraft. Og det er slik at departementet mye tydeligere enn tidligere, for jeg var også med tidligere i fylkeskommunale regi, så er departementet veldig mye tydeligere på de oppdragene regionale helseforetakene får, enn det staten var overfor fylkeskommunene innenfor de ulike fagområdene. Det er jo slik da at i hvert fall en evaluering som ble gjort i forhold til Oslo kommune, den viste jo at sosialtjenesten, for det var de som i stor grad ble spurt i Oslo, var dårlig, hadde en oppfatning av at samhandlingen og styringen av rusfeltet hadde blitt dårligere etter rusreformen. Og det er jo slik at Oslo kommune hadde et veldig godt og sterkt differensiert tilbud, og de hadde jo mye ressurser på oppfølging og koordinering. Og det er jo en generell utfordring som man har innenfor det offentlige, og ikke mist innenfor spesialisthelsetjenesten og både når man samhandler med helseforetaken, men kanskje særskilt i forhold til private, så skal man jo bruke minst mulig ressurser på det man litt sekt kaller byråkrati, men det betyr også at det er en stor utfordring for å klare å følge opp de avtalen man gjør på en god måte, både på kvalitet og på ren leveranse av det du får. Man hadde jo i mindre grad i Oslo enn i øvrig Helse-Norge bygget opp et poliklinisk nivå, og man hadde jo knapt noe på helseforetakene. Man hadde jo noen private A-klinikker, men det gjorde at man hadde en annen samhandling og en annen arbeidsfordeling i Oslo med spesialisthelsetjeneste, og mellom også det som da innenfor det kommunale nivået var første- og andrelinjetjeneste, det man hadde i øvrig Helse-Norge. Det ga jo sine utfordringer. Man kan jo mene mye om årsakene til at man på sosialtjenesten i Oslo har vært såpass misfornøyd så langt med utviklingen etter helsereformen. Det kan jo ha noe med motivasjon å gjøre, det kan ha noe med at man hadde veldig mye ressurser, det kan ha noe med at spesialisthelsen har hatt problemer med å finne sin nye rolle, og man fra begge sider har hatt problemer med å utvikle et godt samarbeid, men det viktig i forhold til funnet er jo at man må skjerpe seg på både på kommunalt nivå og på spesialisthelsetjenestenivå for å få et enda bedre samarbeid. Det er det som blir utfordring. Som jeg sa, så bruker jo de regionale helseforetakene veldig mye ressurser, mye penger på å kjøpe tjenester hos private avtalepartnere. Og jeg er helt enig med Sverre Nesvåg, det er en veldig stor utfordring. Når man, eksempelvis slik som Gamle Helse Øst gjorde, brukte en konkurranse når man anskaffet ny behandlingstilbud, og samtidig da klarer også å ta vare på og la den private delen få være med å utvikle tjenestetilbudene og feltet som sånn. For det er slik at når de private er så store som de er innenfor rusfeltet, så må de på en annen måte, og i sterkere grad kanskje en øvrig spesialisthelse, somatikk og psykisk helsevern, få være med å utvikle feltet. For det er jo slik at man har vært en viktig bidragspartner, og vil og skal være det også i fremtiden. Men det store spørsmålet er jo, hvordan skal samhandlingen være, og hvordan skal arbeidsfordelingen være? Og det jobbes det veldig mye med, og det
kommer vi bare til å jobbe enda mer med fremover. Helse Øst hadde jo, mener vi, god erfaring med å kjøre en konkurranse på rusfeltet. Det hadde noe å gjøre med at vi hadde veldig mange aktører, og en del andre ting som gjorde at vi også syntes at det var en god måte å håndtere feltet på, at vi likestilte faktisk de private gjennom oss og velge en anskaffelsesform som legger nok så sterke føringer på hva oppdragsgiver kan be om og hvordan man dokumenterer sine valg, men samtidig så er det en god del utfordring, ikke minst på samhandlingen da, og integrere da det offentlige og det private mellom eventuelle da konkurranser. Skal jeg prøve å stå litt nærmere, se om det hjelper deg? Bedre nå? Ingen stor forbedring, nei. Da den her på, skal være, hører du nå? Får vi se. Da begynner vi kanskje å nærme oss. Da hører jeg meg selv i hvert fall, det er jo alltid greit. Ja. Nå er det jo slik at rusfeltet, som alle her vet, de har jo, var i utgangspunktet bygd med en helt annen lovgivning. De var etablert under en helt annen lovgivning. 70% av spesialisthelsetjenesten var jo i sin tid etablert etter lov om sosiale tjenester. Og det er jo en stor utfordring. Vi har jo sett, ikke sant, når man eksempelvis har kjørt tilsyn fra Statens helsetilsyn og påvist mange mangler. Det gjelder ikke bare den private delen, men kanskje like mye den offentlige delen. Da var det rimelig høy i hvert fall. Da var det tredje alternativet. Alle gode ting er tre, tror du. Han som leder konferansen sa for øvrig at man håpet at Helse Midt lot seg inspirere Ibsen, som man hvor de hadde vært på et seminar om Ibsen. Jeg kan jo da fortelle at oldefaren min hadde Ibsen i latin, og Ibsen var da nok så middelmådig latin, så vi får tro det hadde mer med interesse og ikke så mye med evner å gjøre. Så det gjelder i hvert fall meg, så er min interesse for rusfeltet stor, og evnen da til å bli hørt i forhold til hva vi ønsket å si. Jeg har vært litt mangelfull så langt. Vi får tro det går bedre. Man må innenfor rusfeltet konkurrere veldig sterkt mot øvrig spesialisttjenesten fremover, ikke minst på rekrutteringssiden. Det skal jo brukes veldig mye ressurser innenfor psykisk helsevern, også utover det man gjør i dag, og når man ønsker å desentralisere tjenestene, så vil man jo trenge mer fagfolk, for det er alltid slik at skal man ha desentraliserte tilbud som skal ha høy kvalitet, og man vil jo gjerne også øke kvaliteten når man desentraliserer, så kreves det mer fagfolk. Og min oppfatning er at det har man kanskje undervurdert, både på statlig nivå i departementdirektorat og vel også de regionale helseforetakene. Nå er det jo slik at når man desentraliserer innenfor psykisk helsevern, så vil det, som jeg sier, være en utfordring i forhold til konkurranse om fagfolk. Samtidig så vil det gi noen muligheter, fordi man vil da få flere fagfolk desentralisert, og da nærmere de stedene hvor rusinstitusjonene, de private, i stor grad befinner seg. Så det er også noen muligheter der, men utfordringen er da å få til den samhandlingen innenfor anskaffelsesregelverk. Det er jo slik som jeg oppfatter det, når jeg snakker med andre som jobber på de regionale helseforetakene, så er man veldig enig om hvilke sider av feltet man trenger å utvide tilbudet på. Det er klart man har behov for generell utvikling, men ikke minst i forhold til diagnoseproblematikk. Ungdom, etter innleggelse til lov sosiale tjenester, og generelt økning på påvirkning av ambulant virksomhet. Så jeg oppfatter at man tenker veldig likt, om enn man gjør noen ulike valg
naturligvis både utfordringen og tjenesten, og til hvilke tid man bygger ut. Og det det mange grunner til. Helse Øst, gamle Helse Øst, valgte rett før sammenslåingen av to RHF-ene å gjøre en gjennomgang av rusfeltet med sånn veldig spesifikt sikte på den anskaffelsen som vi skal gjøre, fordi vår avtale går ut 30.6.2008. Så vi må uansett da inngå nye avtaler med innenfor rusfeltet. Vi har per dato 22 private avtaleparter. Nå det da slik at alle strategiene i det faglige grunnlagsdokument som vi kalte det, som på et relativt abstrakt nivå, det må jo tas fram og diskuteres på nytt i den nye regionen. Men det som Kjerting som var spesielt ved helse, gamle Helse Øst, var jo at man hadde relativt mye kapasitet på langtidsbehandling. 80-20, mens øvrig Helse-Norge lå nærmere 50-50. Så vi ser for oss at så i hvert fall for oss at man måtte gjøre noe med den fordelingen av institusjoner. Ikke det at man skulle ha færre institusjonsplasser, men mer korttidsbehandling. Og vi sa også at langtidsbehandling, ja, langtidsbehandling over flere år for ganske mange. Ikke så mange langtidsbehandling forstått som sammenhengende innleggelse i spesialisthelsetjenesten. Vi ser det så at det var behov for tettere samhandling mot innsøkningsinstans og primærhelsetjeneste, nettopp i vurdering av hvilke type behandling har den enkelte behov for, og hvor lang tid skal det være. Og så det pasientrettighetene. Da. Det jo ganske mange utfordringer da, med å bruke et regelverk som laget for et helt annet fagfelt, for det var jo laget for somatikken. Anvendt på psykisk helsevern også, men ikke spesielt tenkt på rus når man etablerte det. Betydningen av nærhet, det gjør jo at står i kontrast til valgfrihet ofte. Man har jo innenfor rusfeltet i større grad da beveget seg over avstander enn det man har gjort innenfor øvrig spesialisthelsetjeneste. Den særegne nivåindelingen har vi lenge ønsket å avvikle. Den var rett og slett etablert for å muliggjøre et valg, for ved rusreformen så var vi pålagt av helseministeren å muliggjøre et valg, men det var ingen som stod klar til å si hvordan skulle man nettopp klare å lage kategorier eller nivåer som gjorde at pasienten og primærhelsetjenesten og andre kunne orientere seg i det for mange nok så ukjente feltet. Så det var en rent sånn pragmatisk inndeling som skulle vare over noe tid. Jeg har da noe jeg synes det Sverre Nesvåg sa om å tenke seg rusfeltet mer organisert eller forstått som man har innenfor psykisk helsevern, hvor man har lokalbaserte tjenester og mer spesialiserte tjenester, som er veldig spennende. Men det man kanskje skal huske på at til grunn for opptrappingsplan og desentralisering innenfor psykisk helsevern, så ligger det da for det første at man skal allmenn psykiatriske tilbud på behandlingsnivå der folk bor. Altså man skal ha brede tilbud. I utgangspunktet skal de ha et eget opptaksområde. Man skal ha en høy bemanning, og de skal ligge der folk bor. Og for rusfeltet, de private, de er spesialiserte. Veldig mange ligger ikke der folk bor, og de er ikke, har ikke en bemanning og andre kjennetegner som gjør den operasjonaliseringen veldig enkelt. Men jeg synes det er en veldig spennende tanke, så vi nok skal sørge for å forfølge. Ja, og det fortsatt store ambisjoner på de regionale helseforetakene om å få mer lik praktisering av pasientrettighetsloven henhold til rettigheter og frister. Så det en god styringsutfordring med rusfeltet. Man har jo vært veldig opptatt av integrerte helseforetak, altså ansvar i forhold til et bestemt opptaksområde. Og så man pålagt at avtalen skal være oppe mot RHF-nivå. Og man hadde litt ulike måter å styre feltet på i øst og sør. Øst så styrte man mer ved at man da hadde en koordineringsinstans som håndterte alle søknader, mens enheten i sør mer var en informasjonssentral. Så det jo alltid en utfordring når man har ulike funksjoner, også for helseforetakene, hvor noen skal være fremst blant likemenn og ivareta nettopp den rollen samtidig som man da drifter egne tilbud.
i en situasjon hvor man naturligvis presses på mange områder, også ressursmessig. Ja. Så er det noen andre utfordringer. Det er jo da, i og med at det er en viss mobilitet, og kanskje større mobilitet på rusfeltet enn eksempelvis psykisk helsevern, så er det da at det er ikke alltid samsvar mellom hvem som vurderer hva du har behov for å rette til, og den som da faktisk har ansvar for å gi deg tjenesten. Og det er en stor utfordring, for da får du kanskje en litt løsrivelse mellom den som vurderer og den som skal tilby tjenesten. Og så har Holt klargjort at når RTV kjøper en behandlingsplass ved et fristbrudd, så er spesialisthelsetjenesten ute av bildet for godt. Og det vil jo være en utfordring. En ting er økonomisk, men det andre er også et oppfølgingsansvar i forhold til et, som det ofte er, et langsiktig tidsperspektiv for en pasient. Så vil det være en utfordring i varetallet. Så er det en del spørsmål som jeg naturligvis ikke skal prøve å svare på her, for det må den nye RF gjøre. Og vi har ikke fått snakket sammen internt ennå, det gjør vi veldig raskt, og svarene vil komme i praksis i løpet av august, tenker jeg. Og da er det naturligvis det første, hvordan vil man organisere seg generelt på det nye RF-et, også da med sikte på psykisk helsevern og rusbehandling. Man hadde veldig ulik tradisjon, hvor helsevest var veldig opptatt av styringslinja og mente at fagråd var da problematisk i den styringstenkningen man hadde, mens Helse Sør valgte en annen modell, hadde 18 fagråd. Så må vi ta diskusjon om anskaffelsesform, fordel og ulemper ved å kjøre konkurranser, kontra også ha mer bilaterale forhandlinger. Koordinering av de private avtaleplassene. Jeg tror det nye RF vil være veldig opptatt av at man ikke, at det er det offentlige som til syvende og sist står ansvarlig for befolkningen. Og mer sånn på detaljnivå, man skal internfaktere eller ikke, det tviler jeg sterkt på at man skal gjøre, fordi man er veldig opptatt av å ikke bruke verktøy som kan hindre god samhandling både innen spesialisthelsen og innenfor rusfeltet og mot øvrig spesialisthelsetjeneste. Takk.